Ok. Sist gang så tror jeg at vi holdt på med forventning og varians, stemmer ikke det? Vi definerte forventning. Og jeg har lyst til å spørre dere et spørsmål som vi så på forrige gang. Det er følgende. La meg bare skrive opp det. Gå på side 122. 5, 2, forventning og varians. Og det er på side 122 i kompendiet. Og jeg vil bare skrive opp en definisjon, selv om vi gjorde det forrige gang, så vil jeg repetere det. Definering av forventningsverdi. Og definisjonen av det. Forventningen av en stokastisk variabel, en diskret sådan, er gitt ved den formelen her. Og vi sa også noe om hva det her er et mål på, hva det her, hva slags informasjon dette uttrykket her gir oss. Og det vi sa i den sammenheng er at det gir et mål på tyngdepunktet, altså på gjennomsnittet i det lange løp. Og dette ordet her, i det lange løp, er veldig riktig i forbindelse med forventning. Og vi skrev også opp forrige gang bare definisjon på empirisk gjennomsnitt fra kapittel 1. Fra kapittel 1 så har vi altså empirisk gjennomsnitt. Og vi kalte det x-bar. Og har dere i hodet den formelen, eller la oss prøve å ikke slå opp i kompendiet. Men det her er en av de formlene jeg har lyst til dere skal ha i hodet. Er det noen som husker hva empirisk gjennomsnitt var? Er det noen som kan diktere med? Hva er forskjellen på disse to her, eller likheten og analogien med disse to uttrykkene her? Dette er et gjennomsnitt, og dette her er på en måte et gjennomsnitt. Hva er forskjellen? Hvordan er den individuelle vektingen av dette her? Jeg tror vi skrev forrige gang at hvis vi skriver ut dette her, la oss skrive ut det her bare i tre, da. La oss si at i tre led. En tredjedel ganger x1 pluss en tredjedel ganger x2 pluss en tredjedel ganger x3. La oss si at det er bare tre, da. N lik tre. Og så gjør vi det enkelt her også. N lik 3, da får vi x1 gange p av x lik x1 pluss x2 gange p av x lik x2 pluss x3 gange p av x lik x3. Og så tror jeg at vi må gjør sånn som dette her. Sånn, slik at vi ikke roter det til x2 parentes. Hva er forskjellen på dette her?
Är var av dessa här x:an här nu har de likvikt? Ja, jag tror dere nikker. Och hur stor vikt har var av dessa x:an? En tredjedel som blir sagt här. En tredjedel, det är helt riktigt. Så dessa här är liktvektet. Brukar ofta såna begrepp som att säga uvekta eller bara tell lika mycket. Men här då? Vad är den tillsvarande kommentaren i detta tillfälle? Då är det liktvekta, vad är det här? Ulik vekta. Bra. Ulikt vektet. Så jag sa en exempel på det här är faktiskt det som ofta görs i examensuppgåva är att någon säger att alla uppgåvan täll lika mycket. Då är det på en måte empirisk genomsnitt. Men vi kan också säga att okej, någon uppgave tar dubbelt så mycket som andra, eller den här tar 10%, den tar 15%, den här tar 45%. Och då är det denna och detta alternativet vi menar på. Så vektning av examensuppgåva är faktiskt ett exempel på detta här. Vad som är mest generella av dessa två, slik dere ser det? Den är mest generell, för det kunde ha varit sån att denna sannsynligheten är en tredjedel, denna är en tredjedel och denna är en tredjedel. Då är de lik. Och då är vad är summan av sannsynligheten då? En tredjedel plus en tredjedel plus en tredjedel. Det blir en nyllig sannsynlighet. Slik at dette er ulik vekta, likt vekta. Så derfor så vil jeg at dere skal se sammenhengen mellom hele kapittel 5 og hele kapittel 1, mer eller mindre. Se den analogien, eller også vi kan si om vi vil, den symmetrien eller generaliseringen fra kapittel 1, til kapittel 5. Så den store forskjellen er at her har vi introdusert en diskret i dette tilfellet, da, sannsynlighetsfordeling. Jeg tror de står her, gjør det ikke det? Det står i kompendiet diskret, for den er tellbar. Så det är en stor förskjell här nu. Okej. Och så nämnde jag så vitt förra gången att i det tillfälle vi vad är det om inte det motsatte men så vad är andra alternativet till diskret? Visst det inte är diskret så är det flott, kontinuerlig, som blir sagt i salen her. Det er helt rett. Da er det kontinuerlig, og da vil integralet her, nei, vil det summen her gå over til et integral. Det er bare sånn jeg nevner nå, for at dere i det kurset her skal få en oversikt over faget, selv om vi ikke skal regne på integral i det faget her, for det blir for mye matematikk. Så er dere nå, har dere på en måte et verdensbilde da, som er bra å ha. Så gjør vi tilsvarende for varians, og det er jo et spredningsmål. Husker dere de to tingene vi så på i kapittel 1? Hvis du ser faktisk på innholdsfortegnelsen, den kan I slå opp i på, og dere trenger ikke gjøre det. Men hvis vi ser her da på innholdsfortegnelsen, så ser vi det at i kapittel 1 så har vi statistiske mål,
Och då ser vi här att vi har det ena är lokaliseringsmål. Och vad tror du att detta är? Ett lokaliseringsmål. Och så ser vi på spredningsmål. Det är den andra tingen vi kan se på. Och då kan dere skjønne dere sikkert hva varians er. Det er et spredningsmål, et mål for spredning. Slik at da kan vi også bare for komplettighetens del ta og definere varians. Def varians. Diskret, og jeg er nå på side 123. Så er altså variansen, varians, var. Og vi skriver på denne måten, så er det en stokastisk variabel vi tar variansen til. Så dette her, den x-en her, er en stokastisk variabel. Og det gir mening å snakke om variansen, altså hvor stor grad den er spredt, for en stokastisk variabel. Och den är per definition e av x minus e av x i andra sånn som detta. Och det här, och det kan vi gärna skriva hvis vi vill. Det här är en definition. Och vad är detta här? Det är en läresättning eller en definition. Genomsnitt, är det en läresättning eller är det en definition? Det är en definition. Det är det vi har bestämt oss för att med genomsnitt så menar vi det där. Med empirisk gjennomsnitt, så mener vi dette. Ja, her står det vel da. Dette er også en definisjon. Så for å være kanskje overtydelig, så skriver vi def her. Def for definisjon. Bare for å si at dette er en definisjonsovergang. Det er ingenting djupt bak dette, det trenger ikke å bevises. Är variansen en förväntningsvärde? Är variansen en förväntningsvärde? Vad är svaret på det frågeställningen? Per definition så är variansen till en stokastisk variabel definierad vid förväntningar av spredningar från genomsnittet. Det betyder att visst vi har en sån graf som detta här. Och jag tror det här var en graf från övning 1. Vi hade en genomsnitt här och så hade vi något sånt där nå och så hade vi en annan graf här som var något sånt. Nu skriver jag inte på vad så är här en gång när man skriver vi ska skriva sån x i här och så alfa x i bara för att skriva något. Det där denna avstånd här är ett mål på hur långt du är från snittet. Låt oss kalla den här för genomsnittet till A bar och den här genomsnittet för B bar. Så det är genomsnittet. Ja, nu ja, var inte det helt ska man se. Vi kan göra sån då. E av x här och det här är E av y då. X eller y.
Och så har vi en avstånd där. Och så har vi en stor avstånd där och en där och en där och en där. Ska vi se på avstånden här då? Den är lilla där. Du ser den nästan inte för den ligger uppe. Och här är det noll avstånd, noll spridning för det är faktiskt ligger akkurat på snittet. Här har vi pyttelitt, pyttelitt och pyttelitt. Och vem av dessa två har störst spridning? Störst osäkerhet? Den översta eller nedersta? Ja, bra, överste, det är helt rätt. Så den här störst spridning. Det är helt rätt. Så då spörs frågeställningen. Är variansen en förväntningsvärde? Ja eller nej? Ja, det nickas. Och det är riktigt. För variansen det är per definition förväntningar av spredningen från snittet. Så det betyder att den tingen här det är på en måte så där. Och så tar vi och finner det där och så kvadrerar vi dem för att någon kan vara plus och någon kan vara minus och då kan det vara sånt att de slår varandra i hjäl. Och för att släppa det så tar vi allt och kvadrerar det. För att kvadratet av ett negativt tal är alltid positivt. Så att då ser vi att detta har stor spridning och stor varians och detta har mindre varians. Då går vi på sida 24. Ett spörsmål för vi går till en läresättning som är viktig. Är det spörsmål omkring detta där? Visst det inte så går vi på sida 124. Och sida 124 där ska vi presentera en läresättning som vi ska kalla varianssättningar. Och det tror jag inte står så explicit i kompendiet. Så vi föreslår att vi skriver det överst på sidan här. På sida 124. Skriv det här, variansättningar. För när vi kommer till övning 4, som ser sån ut, som vi ska lägga ut ganska snart. Så blir vi bett om att finna både varians och standardavvik. Och vi ska också bruka variansättningar, står det i övning 4 som vi lägger ut snart. Och med variansättningar så menar vi den sättningen som vi nu ska presentera. Sida 124. Sättning och det kallar den varians sättning och det är sida 124. För variansen gäller att var av x kan skrivas på en alternativ måte. Vi ska inte ta beviset här, men vi bara skriver resultatet. E av x i andra minus e av x i andra. Detta är en viktig läresättning och vi ska bara som en kommentar bevis se lärobok
Og vi bruker der bruker andre kvadratsetning. Den vi lærte i matematikken i fjor. Så gå gjerne inn i læreboka og se på dette der. Det er på en måte beviset bak dette. Og det vi da gjør, måten vi angreper sånne ting på, det er det at vi starter med definisjonen av varians, som er bare en ligning her. Eller vi kan også skrive på denne måten. Det er også en alternativ måte å skrive definisjonen på. Så vi kan gjerne skrive def her om vi vil, for det her er jevngodt med definisjonen. Så starter vi der, bruker andre kvadratsetning, og så kommer vi frem til dette. Er det noen som ser hvordan vi skal bevise dette? Nesten ved å bruke stirremetoden. Variansen er jo definert ved x i minus e av x. Det andre, ganger p av x lik xi. Dette er jo bare definisjon, så vi kan gjerne skrive def her. Og når vi skriver en definisjon, så er det aldri noe galt. Altså, da har vi ikke gjort så mye heller, men vi har heller ikke gjort noe galt. Når vi kvadrerer denne, hva får vi da? Husker dere setninga? A pluss b. Eller A minus er det vel. I andre. Er dere som husker det? Den gangen den. Den gangen den. Den gangen den. Den gangen den. Og minus gir... Dette er andre kvadratsetning. Lærte vi i matta. Ok, da har vi å bruke det her da. Summe i 1 til n, og da får vi den der i andre. Minus 2 ganger kryssledet. Pluss e av x i andre. Enig så langt? Dette er jo bare definisjonen. Og det er jo den som står der. Det er bare definisjonen. Det er bare skrevet opp her. Er dere enige at den her, det er bare den tingen her. Enige i det? Enige? Bra. Det er nikking i salen. Det ser jeg på som et godt tegn.
Och nu kan vi ta gången denna in dit. Och så får vi summa i lik 1 till n av x i andra gången. Och så denna p av x lik x i minus. Och så en ny sum där, för den ska också dit. Summa i lik 1 till n av 2 x i e av x. Då har vi tagit den. Och så sista plus summen av p av x i andra gånger p av x lik x i. Är ni så långt? Så det jag har gjort. Jag har tagit denna karen dit. Och så dit. Väldigt bra. Väldigt bra kommentar. Det han sa, manglar vi inte den här. Ta den gula då. Manglar vi inte en sån kar här? Har någon bra kommentar? Svaret på det ja. Det manglar vi. Och så måste vi också glömma gången dessa, saker som blir sagt här i kvart enkelt led. Detta här är det samma som e av x i andra. Och så kör på den. Det här är bara en konstant. För förväntningen är bara ett tal. Så den kan vi sätta utanför. Och vad är det vi står igen med då? Då står vi igen med detta. Jag måste veta vad detta är. Det gula här. För att det ska vara en gyldig sannsynlighet, kan man detta vara? För att en sannsynlighetsfördelning ska vara gyldig, kan man summan av alla sannsynligheter vara? Ja, bra. Med andra ord, den här är en. En gul där. Så då tar vi och samlar upp den första, det är e av x i andra. Och så kan vi sätta den här också utanför. Den här är bara en tal. Så kan vi sätta den utanför. Toren är bara en tal. Och då står det en summa av x i p av x i. Och vad är det? Summen av x i p av x i, vad är det? Så denna här, alltså,
Den här. Den är e av x i. E av x. I henhold till detta. Och då får vi. Minus 2 e av x gånger e av x. Plus den sista. Som är bara e av x. I andra. Hva den blåa der? Minus 2 e av x bam bam i andre. Minus bam bam i andre. Minus 1 om du vil da, det står egentlig en ener her. Minus 1 pluss 2. Det blir minus 1. Det stemmer, så det her blir minus 1, men det gidder ikke å skrive, av x. Variasjonssetninger. Den her, nå har vi gjort beviset. Og dette beviset er vanskelig. Vi bruker andre kvadratsetning, så vi skal ikke gjøre et stort nummer ut av dette. Det jeg derimot vil at dere skal huske på, det er det at denne variasjonssetningen på side 124, den kan spare oss for veldig mye arbeid. For vi kommer alltid i mål ved å beregne variansen, om vi bare bruker definisjonen. Men ofte er det veldig mye arbeid, og det her er veldig arbeidsbesparende å bruke variasjonssetninger. Så skriv gjerne her variasjonssetninger. Hvis dere ikke allerede gjort det, skriv det øverst på side 124, variasjonssetninger. Det er det vi skrev her, øverst på side 124, variasjonssetninger. Skriv det alle sammen, det tror jeg er viktig. Den øverste setningen der, variasjonssetningen, det kan gjerne ha navn på den. For om vi nå går på øving 4, som vi skal prøve å slippe ganske snart, og går på en av oppgavene der, her er øvingssett 4 som kommer ut ganske snart. Så går vi på en av oppgavene. Vi ser hvor var den da. Der. Oppgave 3. Der blir vi bedt om, her nå, å beregne variansen ved å eksplisitt bruke variasjonssetninger. Så i denne oppgaven så blir vi bedt om eksplisitt å bruke variasjonssetninger for å regne ut spredningen, variansen. Og når vi spør etter variasjonssetninger her nå, så er det dette vi mener. Så har jeg lyst til å skrive den der variasjonssetningen på en alternativ måte. Eller den er såpass komplisert at jeg tror kanskje jeg vil ta heller og gå et steg tilbake og ta definisjonen av varians. Da bare tar jeg og visker vekk beviset her i. Håper det er greit. Det ligger på himmeldex om dere ikke rakk å skrive det alt.
For det som er veldig viktig, vi kan ta og skrive ned definisjonen av varians på en alternativ måte, som ofte er, det er den måten da vi liksom bare bruker definisjoner på alt, og da er det veldig mye regning, og det skal vi gjøre et par tilfeller i øving 4, og skal vi etterpå bruke variasjonssetninger, og da ser vi at det vi brukte en halvtime på før, det bruker vi 2 minutter på nå. Det er gevinsten med den kompliserte variasjonssetningen som vi beviste her, er at ok, den er vanskelig å bevise, så det trenger ikke ta så tungt om vi ikke forstod alle detaljene, men arbeidsbesparelsen som den her representerer, er i mange tilfeller veldig stor. Og det skal vi innse, blant annet i øving 4. Men jeg vil også, som sagt, gå tilbake til variasjon, og det er på side 123. Merk. Nå er jeg på side 123. Definisjonen av varians, som er per definisjon var av x, er lik, og så kan vi gjerne skrive def her, summe i lik 1 til n av x i minus e av x, nei, som er per definisjon e av parentes x minus e av x kvadrat. Det her er definisjonen, ikke sant? Det er jo ligning 13. Det er ligning 5-13. Kan alternativt skrives på formen. Kan alternativt skrives på formen var av x er lik. Så kommer summen. Og da kan vi se hva er definisjonen av forventning. For varians, må jeg bare repetere spørsmålet. Varians, er det en forventning, eller er det ikke en forventning? Ja, det er en forventning, det er riktig. Varians er en forventning. Og hva er definisjonen av forventning? Jo, det er dette. Dette er definisjonen av forventning. Og hvis vi skal bruke det da, forventning av, da skal vi ta forventning av det dyre der. Så det er litt mer komplisert det vi skal ta forventning av, men definisjonen er jo det samme likevel. Så i stedet for at det bare står en x i midten her, en sånn enkel x her, og en enkel x her, så betyr det at det er denne vi skal ta forventningen av. Slik at da er det p av, sånn som det blir her. Skal vi se. Bare slik at de får akkurat samme notasjon. Da er det denne vi skal ta forventningen av. Og da blir det x i minus e av x i andre, og så p av x lik x i. Så dette betyr at når vi for eksempel skal gjøre en oppgave her i øving 4, bruk definisjonen til å regne ut variansen. Da må vi bruke denne formen. Kan vi gjerne skrive her def. Alternativ måte å skrive definisjonen på. Så når vi skal gjøre oppgave romertall, når vi skal gjøre romertall 2, da er denne formelen vi bruker, for det er definisjon, og det er ingen djup formel, det er bare en definisjon, trenger ikke noe bevis. Og da må jeg sette inn tall og bare kjøre på med kalkis. Det er på en måte, litt tullete sagt, rett frem til nesen.
Men i neste oppgave, romertall 3, og den her er lang regning da, mye regning, mye arbeid. Men romertall 3 så står det bruk variasjonssetninger til å regne ut samme tingen. Og når vi bruker den, så gjør vi bare sånn. Veldig bra spørsmål, og spørsmålet er, gjelder den her generelt? Skal vi prøve å svare på det sammen? Gjelder denne setningen generelt? Et veldig godt spørsmål. La oss da se på variasjonssetningen, og se om det står noe. Her er variasjonssetningen. Står det noe om at hvis og dersom så gjelder? Eller går du bare rett på sak her? Hvordan tolker dere det som står der? Jeg vil si at det der er ikke noen forutsetning det, for det er bare å klargjøre det faktum at dette her er en stokastisk stokkvar, en stokastisk variabel. Det er bare for å klargjøre det, så det er bare når vi har den situasjonen. Men det er ikke noen forutsetning, dette der, det er bare en klargjøring av at x-en her er ikke hva som helst, det er faktisk en stokastisk variabel. Og for variansen gjelder da. Det betyr at det ikke er noen forutsetninger, derfor, veldig godt spørsmål. Variasjonssetninger på side 124 gjelder alltid. Skriv gjerne det ned i kompendiet. Gjelder alltid. Bra spørsmål. Da tar vi oss en pause.